Da kjører vi opptak av det som skal være første time på onsdag 17. mars. Og da skal vi i gang med normalisering. Og normalisering, det handler om å få tabeller over på normalform. Og målet er å fjerne redundans, som er unødvendig dobbeltlagring av data. Og normalform er tabeller der attributtene, altså egenskapene, er funksjonelt avhengig av primærnøkkelen og kun den eventuelt sammensatt primærnøkkel. Altså de skal være avhengig av the key, the whole key, and nothing but the key. Funksjonell avhengighet beskriver et forhold mellom egenskapene i en tabell, og vi sier at attributt B er funksjonell avhengig av attributt A hvis hver verdi av A er knyttet til kun en verdi av B. Til eksempel, hvis student er attributt B, og den bestemmes av studentnummer som er attributt A, så kan vi si at student er funksjonelt avhengig av studentnummer, og det stemmer. Har vi studentnummer, så er det knyttet opp mot en bestemt student. Det fungerer ikke motsatt, da flere studenter kan ha samme navn. Så hvis du har navnet på studenten, så finner du ikke nødvendigvis et unikt studentnummer. Vi har også tilfeller der et attributt er avhengig av to for å kunne identifiseres. For eksempel så er kvadratmeterpris avhengig av både pris og størrelse. Men i det tilfellet her så kan kvadratmeterpris beregnes, og da trenger du ikke å lagre det i en database. Det finnes flere normalformer, men vi skal fokusere på tre. Vi har første normalform, og den er hvis og bare hvis alle kolonner i en tabell inneholder bare en verdi. Vi kan også si slik at hver celle kun skal inneholde en verdi, eller at alle rader skal ha likt antall kolonner. Andre normalform er hvis en tabell er på første normalform, og alle kolonner er avhengig av hele primærnøkkelen. Så hvis tabellen kun har en enkelt primærnøkkel, så er den automatisk på andre normalform. Hvis noen egenskaper i en tabell kun er avhengig av en av to i en sammensatt primærnøkkel, så er den ikke på andre normalform. Dette kalles en partiell avhengighet, og det er noe vi vil bli kvitt. Og tredje normalform er hvis en tabell er på andre normalform, og det ikke eksisterer transitive avhengigheter, altså at det ikke finnes ikke-nøkler som er avhengig av andre ikke-nøkler. Og vi skal nå gå gjennom prosessen med å få en tabell fra unormalisert til tredje normalform. Og her ser vi en tabell på unormalisert form, og det ser vi siden det er flere tomme celler som er markert med blå stjerner der. Og for å få tabellen over på første normalform, så trengs det bare utfylling og å identifisere hva som er primærnøkkelen. Og her er det pakkenummer og varenummer som sammen identifiserer hver rad. Og det finner vi til å studere informasjonen i tabellen. For eksempel så vil ikke datoen være mye til hjelp, heller ikke adressa. Og hvem ordren er pakket av, sier oss heller ikke noe. Så hvis vi ser på avhengigheter, så er pakket av dato, kundenavn, adresse, postnummer og sted, alle avhengig av pakkenummer. Og videre så er beskrivelsen avhengig av varenummer, mens antall er avhengig av både pakkenummer og varenummer. Så for å identifisere hele raden, så må vi ha kombinasjon av de to som primærnøkkel. Det kan også skrives med kort annotasjon med kun overskriften, men da er det litt verre å ha kontroll på hva som er faktisk innholdet. Ved at vi identifiserte avhengighetene i stad, så har vi allerede grunnlaget for to tabeller. Og det er pakkseddel, der alt som var avhengig av kun pakkenummeret havnet, og vare, der alt som kun var avhengig av varenummeret havnet. Og til slutt sitter vi igjen med antall,
som avhenger av både pakkenummer og varenummer, altså disse, og det som igjen av den tabellen vi hadde på første normalform, det som ikke kan bytte sin egen tabell med kun en primærnøkkel. Og da alle tabellene på andre normalform. Når vi så skal over på tredje normalform, så skal vi fjerne de transit- og transitive avhengighetene, altså det som er avhengig av noe annet enn primærnøkkel. For eksempel så er adresse, postnummer og sted knyttet til navnet på kunden, men videre så er stedet også knyttet til postnummer. Så da får vi to nye tabeller. Og den opprinnelige pakksadeltabellen blir forkortet, sånn at kun navnet står igjen. Og navnet kobler da til adressen i en kundetabell, som igjen inneholder postnummeret, som kobler til postadressen. De to siste tabellene, de forblir uendret, for vi kan ikke dele opp denne nummeret, og vi kan heller ikke gjøre noe mer med den. Og da har vi gått fra unormalisert til tredje normalform. Og det er tre eksamener der det har vært normalisering, og det er den ene fra 2015, jeg tror det er den 29. mai. Det var to eksamener det året. Og så er den fra 2018, og den fra 2020. Og til eksempel så vil ER-modellen av de tabellene se sånn det her ut, og da vil det bli mye lettere å få det her inn i en database. Og så skal jeg vise oppgave 1 nå. Og så får dere ekstra hjelp til oppgave 2 og 3 i timene på onsdag. Og vi begynner klokka 10 i uka her også. Og i oppgave 1 så skal dere lage et ER-diagram for studieprogramstudent MNA. Og hjelpemiddel til eksamen og eksamensresultater. Og her står det masse informasjon. For eksempel et studieprogram identifiseres gjennom program ID. For eksempel så har logistikk ASA en program ID 3 og petroleumslogistikk 369. Og videre skal vi ha studieprogrammets navn og studiested. Så har vi emne som identifiseres med emnekode. Og for emnet ønsker vi å ha informasjon om emnenavn og studiepoeng. Og så kommer en informasjon her at et studieprogram kan ha mange emner, og et emne kan inngå i mange studieprogram. Altså vi har en mange-til-mange-relasjon. Og i den forbindelse så må vi registrere om et emne er obligatorisk eller valgbart, og i tillegg hvilket semester det er anbefalt plassert i studieprogrammet. Semesteret kan være 1-6. Men ikke alle emnene er plassert et bestemt semester, og det gjelder særlig valgemnene. Og så har vi student, som vi skal identifisere gjennom studentnummer. Og vi vil videre ha fornavn, etternavn, startår, mobiltelefon og e-post. Og en student er tatt opp ved ett og bare ett studieprogram, og et studieprogram kan ha mange studenter. Det vil si at vi må ha en kobling mellom student og studieprogram. Videre så skal studentene ha eksamen i emner, og en student kan ha tatt mange eksamener, altså den kan ha mange emner, og et emne kan være tatt av mange studenter. Og vi skal ha informasjon om eksamenene, altså vi skal ha dato for eksamen og eksamensresultat, og da selvfølgelig studentnummer og emnekode. Og så har vi for alle emner skal det oppgis tillatt hjelpemiddel etter følgende hjelpemiddelkategorier. Da har vi en kategori, og vi har en beskrivelse. Og et emne kan være knyttet til inntil to, altså mange. Og en kategori kan gjelde for mange emner. Og så skal de tegne opp den modellen her, og det skal nå vise i draw.io. Når de skal lage et sånt ER-diagram, så må de ha den kråkefotnotasjonen og den notasjonen. Og den finner de under Entity Relation-diagram. Men vi åpner et blankt ark, og så finner vi Entity Relation her.
Og da begynner vi med den første, som var studieprogram. Og den skulle identifiseres ved program-ID. Vi skulle også ha navn på studieprogrammet og studiested. Sånn. Da har vi den ene tabellen. Og så har vi emne. Den skulle identifiseres med emnekode. Vi skulle også ha emnenavn og antall studiepoeng. Da har vi de to første. Og så sto det et studieprogram kan ha mange emner, og et emne kan inngå i mange studieprogram. Og da får vi den mange til mange relasjon, og det vil si at vi må ha en tabell imellom. Og da må vi ha en med to primærnøkler, den finner de der. Og da skal vi ha, hvis vi skriver en stjerne foran og program i det. En stjerne betyr at vi henter informasjon, eller at det er en slags fremmednøkkel. Og så selve stjerna gjør ingenting. Det bare viser at det her ikke er hovedtabellen for den nøkkelen. Programidé og emnekode. Og så skulle vi ha om det var obligatorisk eller ikke obligatorisk. Og anbefalt semester. Og da skal vi koble sammen det her. Og når vi går fra mange til mange med en imellom, så skal vi ha en til mange, den der. En obligatorisk til mange, ikke obligatorisk. For det vil si at et studieprogram, jeg skal hete studieblad. Et studieprogram kan inngå en studieplan, men et studieprogram må ha eller være knyttet til et studieprogram. Og videre så kan et emne være knyttet mot et studieplan, men en studieplan må ha et emne. Og så står det student. Da har vi tabell student, og den skal identifiseres ved studentnummer. Og vi skal også ha fornavn. Navn. Fornavn, etternavn, startår. Så må vi legge inn flere rader her. Det gjør vi med den. Startår. Mobiltelefon. Og e-post. Og i tillegg så skal den være tatt opp på et studieprogram. Så da legger vi inn program-ID. Program-ID-en trenger ikke å være i nøkkelen, for du trenger, for å identifisere studenten, så trenger ikke program-ID-en å være i primærnøkkelen. For du trenger bare studentnummeret for å identifisere alt det her. Men vi skal knytte studenten opp mot program-ID. Og
en student tatt opp bare ett studieprogram, men på et studieprogram så kan det være mange studenter. Så da skal vi fortsatt ha den der, og da blir det med å se litt rar ut. De koblingene. Men jeg kan flytte den her på andre siden. Så. Da har vi studenten. Vi har studieprogrammet, og vi har emnet. Og så skal studentene avlegge eksamen i emnene. Og en student kan ta mange emner, og et emne kan ha mange studenter. Da har vi igjen en mange-til-mange-kobling. Vi må ha en tabell i midten. Som går på eksamen. Og da skal vi ha studentnummer og emnekode. Og vi skal også ha informasjon om dato og resultat. Og en student kan ta mange eksamener, men eksamen må være her litt knotet. Så vi får sette den der. Bare vite at den der skal være knyttet opp mot studentnummeret. En student kan ta mange eksamener, men en eksamen må være knyttet til en student. Og samme med emnekode. En emnekode kan inngå i flere eksamener, men en eksamen må ha en emnekode. Til slutt så hadde vi tillatte hjelpemiddel. Og da har vi hjelpemiddelkategori. Den skal identifiseres med en hjelpemiddelkode. Og det må ha en beskrivelse. Sånn. Og et emne kan være knyttet inn til to hjelpemiddelkoder, altså mange. Og en hjelpemiddelkode kan inngå i mange emner. Vi har igjen en mange-til-mange-kobling. Og vi må ha en koblingstabell imellom. Så må det være emne pluss hjelpemiddel. Og da må vi ha hjelpemiddel kode der, og emnekode. Og vi har samme type kobling. En hjelpemiddelkode kan være knyttet til mange emner. Og flytte den litt, så det ser litt bedre ut. Hvert emne kan ha flere hjelpemiddel. Men kombinasjonen må inneholde en emnekode, og det må inneholde en hjelpemiddelkode. Så sånn ser det der ER-diagrammet ut for oppgaven. Og da blir det mye lettere for dere å bygge opp det her i Access.